Jeg heter Paul. Jeg har jobbet i mange år som selger, men ønsker nå å drive med litt godt arbeid i stedet. Så det var heldig for meg og flott å begynne her. Ja, alle selgere kommer hit på et intervju for å høre hvilke ønsker de har i forhold til og hva de ønsker med den her jobben. Det en form for arbeidstrening. Det folk som ingen rus, alkohol og psykiatri. Men det mest for folk til å komme seg tilbake til arbeidslivet. Det intensjonen min. Møt folk, få respekt og ha en ærlig dagsjobb i stedet for å finne på noe uærlig. Jeg Gvei Raugen og tillitsmann for Sorgenfri Selger og har vært det i 3-4 år nå, selger. Ja. Møter du mye hyggelige folk når du ute og selger da? Ja, det det. Absolutt. Stopper de for å ta en prat, eller går de fort av gårde? Ja, noen stopper for en prat, og noen går fort av gårde. Det litt sånn forskjellig da. Mye folk. Hvordan har det å være selger forandret hverdagen din da, sånn forhold til før? Nei, det har gjort veldig mye da, så... Det påner meg til å gå på det på nytt da. Da tjener jeg litt penger og... Det jo mest med på medisinsens skyld da. Kombinere med subduksjoner da, og litt sånn... Ja, medisin, på hvilken måte mener du da? Ja, at det sosialt da. Prating og dagene går, og i stedet for å bare sette av og gjøre planer og plunder på noe gærlig. Vi har over 250 registrerte selgere. Ja. Men vi kan si at det 40 av dem som aktive. Ok. Til enhver tid. Ja. Og bladet gis jo ut hver måned. Tidligere så var det hver andre måned. Men nå får vi mer stabilt og får nytt blad hver måned, og da har vi flere selgere med oss gjennom hele måneden. Ja. Men i hovedsak er det jo for å få folk i arbeid. Ja. Og bort fra gata. Slutt. Og bort fra innbrudd. Vi ganske strengt på reglene, da. Og det forstår folk. Alle sammen skjønner det etter hvert. Ja. Og dem som for huset, de kommer ikke hit heller. Nei. Og hvis vi sier at de ikke er i stand til å selge, så får de enten ta seg en kopp kaffe og gå seg en tur og komme tilbake litt senere på dagen. Ja. Vi har faktisk en del frivillige som her og jobber, og da spesielt rundt helgen. Ja. For vi har åpent som sagt på lørdag også. Da det studenter og folk som har utdannet seg innen det sosiale faget da. Som også vil ha litt ekstra, jobbe på en litt annen måte. Det er jo det vi gjør her.